Tre gode tips for å få den perfekte bollen. Det er lang hevetid, riktig steketemperatur og et aldri så lite vanntriks. Når jeg lager en bolle av deg, så har jeg salt på den ene siden og gjær på den andre siden. Så tilsetter du all væsken. Sett i gang. Etter ca. 15 sekunder elting tilsetter du smøret, for da ser du at alle ingrediensene begynner å blande seg. Det er nå du får en finere og luftigere hvitebakst. Jeg elter deigen i 2-3 minutter i langsom hastighet, og så øker hastigheten i ca. 5 minutter. Det gjør at deigen blir veldig fin og veldig elastisk. Deigen er ferdig eltet nå, og det ser jeg med at deigen løsner seg veldig enkelt og lett fra hele bollen. Jeg tar den ut, rundvirker deigen litt, og nå er det bare å sette den på hev. Først i 20 minutter, knar den litt, og så venter du i nye 20 minutter. Men det som er viktig er å tildekke den. Voilà! Deigen har fått dobbelt størrelse. Jeg ruller det til en pølse. Bruk gjerne en plastskrape eller en kniv, og deler det i like store biter. Og nå skal du rulle dem til boller, og jeg skal vise deg et smart triks. Ta dem i hånda og rulle dem i din hule hånd. Det gjør at du får en glatt og fin overflate. Etter en time heving så ser de sånn ut. Luftig og fine. Og nå må du pensle dem med et egg og melk. Og nå til det berømte vanntrikset. Ta brettet med bollene, sett det inn i ovnen. Ta en kopp med vann. Hell vannet på bunnen av ovnen. Dermed fordamper vannet. Og sånn får du perfekte boller. Vær så god.